Hei og velkommen til matkanalen! Jeg Emilie Næring, og i dag skal jeg lage grove scones med et superenkelt jordbær-syltetøy. Noe av det beste jeg vet til frokost er grove scones, og disse her er superenkle å lage. Og det aller første vi gjør er å ta ut jordbær fra fryseren til jordbærsyltetøyet vårt. Og så setter vi ovnen på 225 grader. Og til sconesene så trenger du totalt 4 dl mel, og jeg velger å gjøre litt sånn og ta ca. Halvparten grovt mel, halvparten hvetemel og litt havregryn. Og da tar du bare det rett over i en bolle. Og så vil vi blande de tørre ingrediensene først. Så oppi her tar jeg da 2 teskjer bakepulver. Og bare rører det sammen. Nå skal vi smuldre oppi 50 gram mykt smør. Så dette bør på en måte ha stått på benken da. Eller bare settes litt i mikro, sånn at det blir litt mykt. Og så pleier jeg alltid bare å prøve å hakke liksom, smøret litt i mindre biter oppi denne her melblandingen. Og så må jeg krype til korset og ta hendene ned i. Bare pass på å liksom fordele da. Smøret litt sånn godt inni her. Og så rører du inn 2 dl melk. Du kan også bruke vann, men melk gir litt bedre smak. Da har vi en sånn ganske klissete masse her. Og det er perfekt. Det er det vi skal ha. Og nå bare former vi små klatter på et bakpapir. Og oppskriften her gir ca. 9 scones, avhengig av hvor store du lager dem. Og det klart enkleste er å bruke 2 spiseskjeer når du gjør det her. I stedet for å bruke hendene dine, for det hadde vært veldig klissete. Og disse her er egentlig også veldig sånn, du kan bruke det melet du har, og du kan også blande inn tørket aprikos, for eksempel hakket tørket aprikos. Det har jeg gjort noen ganger, og det er så veldig godt. Men jeg fikk lyst til å lage dem litt mer plain akkurat denne gangen. Og så tar du litt vann på hendene. Fordi med vann på hendene, så kan du forme dem uten å bli klissete. Det er så smart. Bare pusher du dem litt flatere, for de kommer uansett til å heve ganske mye. Og så er det veldig godt å toppe de her sconesene med noen nøtter eller frø. Og i dag så bruker jeg solsikkekjerner. Jeg har også brukt mandler og valnøtter til den oppskriften her før, og det funker også kjempefint. Og så skal de her inn i ovnen i ca. 14 minutter, og på den tiden så rekker du å lage syltetøy. Nå har de jordbærene her tint litt, og det gjør at vi får til å kutte dem i biter. Så gjør vi rett og slett det. Det gjør ingenting om du ikke har fått tint dem heller, da kan du ta dem rett oppi og så stavmikse det litt. Men på denne måten her så får du sånne grove biter da, som jeg synes er godt. Sånn, da har vi grovhakket de her. Da tar vi de rett i kjelen. Og så tar jeg også oppi en spiseskje sukker. Og da kan du også bruke honning og sukrin pluss og det du vil egentlig. Og da skal vi bare få det her til å småkoke litt. Da har det her småkokt litt. Og da rører vi inn 2 teskjer med chiafrø. Chiafrøene absorberer jo masse væske som gjør at syltetøyet vil liksom binde sammen. Da. Så er det supernæringsrikt, og det smaker det ikke så innmari mye, det gir bare en sånn veldig fin tekstur. Og så bare heller vi syltetøyet over på glass. Da kan du for eksempel fryse det ene og sette det andre i kjøleskapet. Så setter vi begge to kaldt nå, uansett til sconesen er ferdig. Se her, ja. Lukter godt, lukter scones. Og nå er de her fortsatt veldig varme, men de er jo best når de er rykende ferske. Så da er det egentlig bare å dele dem sånn. Og jeg har alltid vært den typen som liker smør under syltetøy. Og nougat, ja. That's me. Syltetøy her. Og da er det egentlig bare å nyte en helt
nydelig frokost. Så godt.